2020. Et nytt tiår, nye muligheter. Og for oss her i Norge så betyr nye muligheter færre fylker. Yes, wow. Nice, dette blir spennende, eller hva? Haha. Så det er et nytt tiår, det er 2020, og jeg vet ikke, har det startet bra? Uansett, en av de mer spennende tingene, interessante tingene, som har skjedd allerede, og som skjedde rett og slett 1. januar, var fylkesammenslåingen. Wow, spennende. For mange var jo denne fylkesammenslåingen noe som egentlig bare skjedde, og så må du deale med det, liksom. Men jeg føler meg i hvert fall klar nå, det har gått i liten stund, så jeg føler meg klar til å gjøre et ydmykt forsøk på å rangere de 11 fylkene, finne ut hvem som er best, hvem som er verst, og hva som gjør dem bra og dårlig. Jeg tenker vi starter med det fylket som er geografisk minst, men har det aller største folketallet, nemlig Oslo. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si om Oslo, for å være ærlig. Oslo er liksom, Oslo er den der gutten som på en måte bare får lov til å mobbe alle andre ute i friminuttene, uten at noen egentlig gjør noe med det. Og det har liksom ikke skjedd noe nytt. Det er ikke noe nytt med Oslo. Oslo er bare Oslo. De har alt det kule. De har også all dritten. Det er der ting skjer, og det er der folk drar fra de små stedene, hvis de blir for kul for de små stedene. Og samtidig, noen gang, de har ikke gjort noe nytt. De har bare blitt Oslo. De har gjort en masse andre ting på de andre stedene. De har bestemt hva som skal skje på de andre stedene. Og noe av det er bra, noe av det er kanskje ikke så bra, men og en ting jeg ikke skjønner med Oslo er at alle de andre fylkene har liksom et fylkesvåpen som er liksom sånn, som en sånn U, mens Oslo har en sånn logo for en sånn fotballag eller noe sånt. Det er alt for mange detaljer i det. Det er rotete, rett og slett. Oslo er Oslo. Alle kjenner Oslo, men det er ikke nødvendigvis sånn at alle liker Oslo. Oslo, jeg vet ikke, 4 av 10. Nummer 2, Rogaland. Jeg tror egentlig at Rogaland er mest av alt glad for at de ikke har blitt en del av Vestland. Fylkesvåpnet deres er litt merkelig. Jeg skjønner ikke helt. Jeg skjønner liksom at det skal være det korset, men så har det en sånn liten sånn tupp ut der. Jeg vet ikke helt hvorfor, men ok. De har steder som Stavanger, Sandnes, Karmøy, Haugesund. Det er vanskelig å elske. Det skjønner jeg. Men det er fortsatt også ganske vanskelig å hate. Alle de bråkete folkene havner i Stavanger, uansett. Mens de småstedene rundt, der er litt mindre bråk, og litt mer sånn der, ja, bare folk som vil være for seg selv, egentlig. Og Rogaland, de har fine ting. De har de der sverdene, som er kule, som står ut på, wow, kule sverd. De har Preikestolen, som er et ganske kult sted. Spilt inn Mission Impossible, ikke hele filmen, men en scene derfra. Selv om jeg tror de fikk den scenen til å se ut som det var i India. Jeg skal ikke kjefte for mye på Rogaland, fordi Rogaland har puttet alle eggene i en kurv, og det er den kurven som sier ikke bli en del av Vestland. Og for å være fair til dem, de har fått det til. Så de har fått til det de prøvde på, og derfor så kan jeg ikke gi dem noe særlig mindre enn en sekser. 6 av 10. 6 av 10, det er fair for Rogaland. Nummer 3, Møre og Romsdal. Møre og Romsdal er nok et fylke som har klart å unngå å bli en del av Vestland, uten at noen egentlig vet helt hvorfor, hva som er reglene bak hvem som blir Vestland eller ikke. Men de har klart å unngå det, og det er et stort, stort pluss for dem. Møre og Romsdal har, til tross for at det har svenske farger, så er fylkesvåpnet ganske fint. Det er ikke så verst. Og selv om fylket ikke er kjempestort, så har de klart å ikke samle all dritten på ett sted, men de har liksom spredd seg sånn halvveis jevnt utover. Ålesund er selvfølgelig størst, men de har byer som Molde og Kristiansund også, som de har litt rivalisering der, og det er bra. Og det er egentlig ikke så mye å ta Møre og Romsdal på. Altså, de har flott natur, de har fin kultur, de har personligheter som har gjort det stort, både innland og utland. Det eneste jeg kan komme på er at de har rett og slett fjernet Haram kommune. Noe som er litt trist, men det er sikkert fordi at de ikke har lyst å skremme vekk innvandrere eller noe sånt. Så jeg kan skjønne det, men det er litt trist at Haram kommune ikke lenger eksisterer. Så det trekker litt ned. Alt i alt så tror jeg vi ender på en ganske sterk 8 for Møre og Romsdal. Så, nummer 4. Nordland. Nordland, altså, det kunne ha vært skikkelig, skikkelig bra. Men de heter Nordland. Og så er de ikke lengst nord. De,
de er veldig langt fra å være lengst nord. Eller sånn, det er jo bare ett fylke til nå da, som er lengre nord, men samtidig, det er veldig langt opp for å komme helt nord. Det trekker ned ganske mye. Beklager. Beklager, Nordland. Men det er jo klart, det er jo et av fylkene som virkelig lider under det at ingen egentlig vet hvor langt det er fra A til B. Ingen som egentlig bryr seg helt hva som skjer der i Nordland, fordi det er i nord, ikke sant? Det er intet mindre enn 500 kilometer fra Storfjellet i sør til Andenes i nord. Og det er ganske langt. Altså, for å putte det i perspektiv, så er det omtrent like langt som fra Flekkefjord til Molde. Og dette er bare luftlinje. Altså, la meg ikke komme inn på det engang hvor vanskelig det er å kjøre innimellom. Fordi altså, veiene er jo sånn, ikke sant? Det går jo ikke. Altså. Men Nordland er et fylke som har veldig mye bra, men også veldig mye dårlig, for å være helt ærlig. Altså, de har Saltstrømmen og Lofoten som er... Men så samtidig så har de gjort det kunstige å ha sånn Moirana og Narvik. Det er vanskelig å komme veldig høyt opp med Narvik. Det er vanskelig å ende på noe annet enn midt på tre, egentlig, for å være helt ærlig. Altså, det har mye bra. Deler av meg elsker det, men deler av meg hater det. De har tog, men det stopper midt i. Nordland, en helt OK femmer. Av en eller annen grunn så har de også ansvar for Jan Mayen. Jeg vet ikke hvorfor har de fått ansvar for det. Og så, nummer fem, det siste fylket som ikke har blitt nytt, men som ble nytt for ikke så alt for lenge siden, nemlig Trøndelag. Trøndelag, det funker. Og la oss være ærlig, når Trøndelag ble slått sammen, så var vi alle litt sånn, hva skjer? Men samtidig så... For jeg føler liksom ikke at det er så mange fra liksom Trondheim, altså Sør-Trøndelag, som er liksom sånn, hæ, nei, hæ, skal vi slå sammen med Levanger? Hæ, nei, kommer ikke på tale, de er jo ikke trøndere. Selvsagt er de trøndere. De er trøndere hele gjengen. Altså, alle heier på RBK og drikker karsk, så da er du trønder. Fylkesvåpnet deres er ikke sånn superkult, hvis jeg skal være ærlig, men altså, det er veldig trøndersk å ta en Rema 1000 og liksom bare gjøre det enkelt. Det er vel sikkert noe sånn historisk greie med at Olav Tryggvason og han gjorde noe greier i Nidarosdommen, og det var kors og noe greier. Helt greit. La oss heller ikke glemme at etter sammenslåingen av Sør-Trøndelag og Nord-Trøndelag, så er Trøndelag det nest største fylket, rent arealmessig, i hele Norge. Som er ganske greit, i og med at trønderne tar mye plass. Men alt i alt, Trøndelag er et fylke som funker, og du vet godt hva du får i Trøndelag. Så Trøndelag havner på en ganske god sjuer. Og med det er vi ferdig med de første fem fylkene, og vi skal da bevege oss over til de noe mer kontroversielle, sammenslåtte fylkene. Og vi starter med Agder. Og Agder er vel litt grann som Trøndelag. Altså, det er ikke så mye forskjell. Der har de ikke slått sammen sør. Det er ikke sør, det der er nord. De har ikke slått sammen sør og nord, men de har slått sammen vest og øst, litt avhengig om bildet nå er speilet eller ikke på videoen. Agder har i hvert fall slått sammen vest og øst, og for å være helt ærlig, det er også en sånn ting som, det lå litt i kortene. Hvis dette hadde vært det eneste sammenslått fylket, så hadde det vært sånn, ok, da hadde jeg ikke laget denne videoen. Og man skulle kanskje ikke tro det, men det er faktisk en del positive ting ved denne sammenslåingen. Nemlig, kanskje for det første, man slipper å liksom drite seg ut når man skal si sånn, vi skal til Vennesla. Ja, ligger det i Øst-Agder eller Vest-Agder? Nå kan du bare si sånn, det ligger i Agder, ok? Fordi det er Sørlandet. Vi vet veldig godt hvilke steder som på en måte er Sørlandet. Og det er også en ting. Jeg er veldig glad for at jeg ikke kalte det noe teit som Sørlandet. Eller Sørland. Eller noe sånn fjas. De har ikke gjort noe feil. Og det fortjener ikke supermasse hyllest for, men samtidig. Og en annen ting som ikke så mange snakker om, vi er endelig kvitt Aust-Agder sitt fylkesvåpen. Altså, se på det her. Hva er det her? Hva betyr det? Hvem lagde det? De har de samme stedene, de har de samme tingene, det er veldig fint å være der på sommeren. Ikke så mange bryr seg om å være der på vinteren, men så alt i alt er det egentlig ikke så masse å ta dem på, litt sånn som Trøndelag, og de har egentlig ganske mange fellestrekk med Trøndelag, så da føler jeg at det er naturlig å rett og slett bare gi dem samme score, så vi ender på en 7 for Agder. Ok, nå kommer et fylke som jeg egentlig ikke har lyst å prate om i det hele tatt, nemlig Vestfold og Telemark. Altså, har du hørt et så kjedelig navn på et fylke? Det må jo ha vært to av de kanskje mest kjedelige fylkene fra før. Og så har de bare slått dem sammen. Og de blir ikke mindre kjedelige av den grunnen. Hva sier de til å stikke til kule, hippe byer som Skien? Eller Tønsberg? Jeg blir trøtt.
Og tingen de såpass nært Oslo at hvis det noen folk fra Skien eller Tønsberg som skikkelig kul, ja, så drar de til Oslo og gjør det stort der. Kjære til Ravi. Og det ikke det at jeg så fryktelig sint på Vestfold og Telemark, fordi... jeg vet ikke. For all del så kan det være at det skikkelig kult og bra der, men det bare kjeder meg. Jeg må være ærlig. Og tydeligvis så driver de å krangle om hva som skal være først, om det skal hete Vestfold og Telemark, eller Telemark og Vestfold. Hvem bryr seg? Dere kjedelige uansett. Sorry å si det, men jeg må være ærlig. Men jeg skal gi dem en ting. De har lagd et nytt fylkesvåpen, og det ser ganske bra ut egentlig. Selv om det er litt rart, fordi hvis du stirrer lenge nok på det, så ser det ut som en sånn ugle som gir deg et litt sånn skarpt blikk. Telemark og Vestfold. Vestfold og Telemark. Samme kan det være. Dere får en... dere er heldige og får en treer. Ok, nummer 8. Viken. Oh boy. Oh boy, oh boy. Først av alt, fylkesmannen har kontor i Moss. Som er... Viken har latterlig mange folk. De har faktisk omtrent dobbelt så mange folk som Oslo. De har altså slått sammen Akershus, Buskerud og Østfold. Til ett fylke. Ja, og Svelvik. Altså, eller Svelvik var ikke et fylke, men Svelvik har bare fått beskjed om at nei, du er ikke lenger en kommune. Du må være en del av Drammen. Stakkars, stakkars Svelvik. Så nå har vi da endt opp med et sånn gigantisk fylke som har ekstremt mange mennesker, men også på ganske forskjellige plasser. Og en morsom ting som har skjedd her er jo at, du vet hvordan de har sånne her lokale nyhetssendinger på NRK, som liksom var i sånn 15 minutter med hva skjer lokalt, ikke sant? Viken har et stort problem, fordi på 15 minutter skal de prøve å rettferdig dekke det som skjer på Geilo og i Halden. Så de har litt problemer. Hva skal vi snakke om i dag? Jeg vet ikke. Kanskje... og en annen ting som sjokkerer meg med Viken. Ingen ville det. Ikke Østfold, Akershus eller Buskerud hadde lyst til det. Men det bare skjedde. Så hva skjedde her? Jeg fatter det ikke. Men kanskje det mest irriterende, og som nesten ingen prater om, er at det heter Viken. Vel, la meg informere deg om at det er ikke en vik. De har til og med tatt navnet Viken fra vikingtidområdet, som faktisk het Viken, og som faktisk var Viken, fordi den lille delen der nede som faktisk er i Vik, det er i Vik. Men vi kan ikke inkludere fjellet. La meg minne deg på om at dette fylket grenser til både Sverige og det som tidligere var Sogn og Fjordane. Så kaller det en liten vik. Blir litt sånn, tja, fylkesvåpne. Trash? Jeg vet ikke hva det skal forestille. Er det en fisk? Nei, er det... kanskje det skal være sola som... og så er det refleksjon. Men sola er jo rund. Jeg forstår det ikke. Ingen forstår hvordan dette skjedde, hvorfor det skjedde, og hvem som ville det. Det bare skjedde. Og dessuten, eksakt hvor mye til felles har Ola Jonny fra Fredrikstad med Jens, som bor på Gol? Jeg vet ikke... så hva sier du, Jens? Skal du være med til Svinesund i helgen, du også, eller? Nei. For meg så blir det, ja, 4 timer i bil, så tenker jeg lar det være denne gangen. Kanskje du kan kjøpe et brett cola til meg? Ta det med? Jeg må være ærlig, folkens. Jeg kommer ikke på en eneste bra ting med Viken. Så jeg tror vi ender opp på en, skal vi si, et sted mellom 0 og 1. Men for å være grei, så gir vi Viken 1. Ok, nå trenger jeg et fylke som ikke gjør meg like sint, please. Perfekt. Fylke nummer 9. Vestland. Ja. Først av alt... hæ? Jeg synes du sa Vestland, ikke... ja, fordi det er ikke Vestlandet du snakker om. Du snakker om Vestland, ikke sant? Det er åpenbare først. Det skaper en del forvirring. Vi er liksom ikke helt sikre på hva som er Vest lenger. Hvor går grenser og... hæ? Og selv om det er på Vestlandet, begge deler, så... mener jeg det er en ganske distinkt forskjell mellom folk fra Hordaland og Sogn og Fjordane. Jeg vil tørre å påstå at du merker ganske fort om det er en bergenser du prater med, eller en fra Stryn. Og dette er et ganske hardt slag for Sogn og Fjordane, som jeg tviler på var særlig giret på å liksom, være i samme fylke som Bergen. Og for å være ærlig, Sogn og Fjordane var kanskje det aller mest hardcore norske fylket. Og en annen ting, fylkesvåpnet. Helt bak mål. Hva er det her for noe? Hæ?
Jeg tror vi kommer til å vende oss til Vestlandet. Der ser du. Jeg sa Vestlandet. Jeg skulle si Vestland, men there we go. Det kommer til å ta en stund, er det jeg mener. Det er litt kaotisk nå i starten, men jeg tror det kommer til å gå seg til etter hvert. Det er ikke det verste, men det er heller ikke, ikke bra. Vi er på en treer. Og så, nest siste fylke. Innlandet. Og du trodde kanskje at jeg kom hit for å bare hate på denne fylkesammenslåingen og Isak, dette er politisk... Nei, det er ikke det. Det er ikke basert på noe som helst egentlig, annet enn hva jeg syns akkurat nå. Innlandet er et prakteksempel på hva som kan skje når man gjør ting riktig. Tar en situasjon som kanskje er litt kjip, men man bare gjør den perfekt. La oss tenke over det. Hva var disse fylkene før? Jo, det var Hedmark og Oppland som, la oss være ærlig, de hadde en del til felles. Det var mye bonde, det var en del felleskjøpe, liksom. Nå har de slått seg sammen. De har blitt ganske svært, altså sånn arealmessig. Ikke sånn supermasse folk, men de har mer enn noen plass. Og ikke minst, de har det kuleste fylkesvåpnet. De har tatt Hedmark og Oppland, som ingen av dem er noe særlig attraktiv. Men så har de bare smekket dem sammen og laget denne fantastiske babyen her. Hvordan i alle dager har de fått til det? Ok, jeg skal roe meg litt ned, men de har åpenbart det fineste fylkesvåpnet. Og det trekker ganske mye opp bare i seg selv. Og så er det også det med navnet. De kunne havnet i en felle der de ikke ble enige og bestemte seg for å kalle seg for Hedmark og Oppland, som ville vært katastrofalt. Men nei da, de har klart å ta et navn som gir mening, og som høres ganske greit ut, og som er lett å uttale. Innlandet. Og det er ikke feil heller, fordi det er Innlandet. De har ikke noe kyst. Og greit nok, kyst er kanskje en fin ting å ha, men det driter de i, for de har nemlig det høyeste fjellet, de har den største innsjøen, og de har den lengste elva. Så hvem bryr seg? De har mye kult, og klarer å sette pris på det. Og la oss ikke glemme at dette må være et enormt løft for Oppland. Oppland var liksom et fylke som jeg var litt sånn, ja, jeg har hørt at det eksisterer, men nå så er de sammen med Hedmark. Og da har de plutselig Lillehammer og Hamar. Altså, dette er jo helt fantastisk. For å være helt ærlig, så er det ekstremt vanskelig å finne noe å utsette på Innlandet i det hele tatt. Men jeg skal vente med å gi dem tiden, fordi vi må se også hvordan utviklingen blir fremover, om de klarer å vokse seg enda litt større og få mer ting som skjer der. Så kanskje en dag når de opp til en tier, men per i dag ligger de veldig godt an med en sterk nier. Sist, men ikke minst, faktisk aller størst, soleklart størst, Troms og Finnmark. Det er ingen som egentlig forstår hvor stort Finnmark er. Og nå som de har fått Troms, har de blitt enda større. Troms og Finnmark er større enn Belgia, Nederland og Luxemburg til sammen. De har ikke like mange folk, jeg forstår det, men... Og situasjonen i Troms og Finnmark sier kanskje mer om fylkesammenslåinger enn noe annet i hele Norge. Fordi Troms og Finnmark har ikke helt fått med seg at dette skjer. Eller de har i hvert fall ikke rukket å reagere. Det er litt sånn som i gamle dager, der det var sånn der, jo, det er krig. Og så tok det sånn 5 måneder før de var sånn, oi, jøss, har du hørt nyheten? Det er krig. Og da var jo tyskerne allerede invadert, så de hadde jo på en måte, ja. Troms og Finnmark henger såpass etter at der hvor alle de andre enten har designet et nytt fylkesvåpen, eller bare slått de andre sammen, gjort den enkle løsningen, Troms og Finnmark har ikke gjort noen av delene. Så per i dag så har Troms og Finnmark fortsatt 2 fylkesvåpen. Noe som, ja, det er spennende, men... Og man skulle jo kanskje tro at når man tar det fylket som var størst fra før av, og gjør det enda større, så er det kanskje fordi at man planlegger å utvikle noe, eller kanskje gjøre noe kult der. Kanskje vi kan få noe tog, eller... ikke det, nei. Nei. Nei, greit det. Da får vi bare... Jep, da får vi... Vi kan sykle. Det går bra. Vi skal bare til Vadsø, liksom. Det er ikke noe stress. Dette er hardcore-serveren. Velkommen til Troms og Finnmark. Hardcore-serveren til Norge. Troms og Finnmark har rett og slett blitt mobba av Oslo igjen. Det er trist å si det, men det er det som har skjedd. Men de har en stå-på-vilje, og de klarer seg nok. Så jeg tror vi ender opp på en solid 4. Så, har du sett? Da har vi rett og slett rangert alle 11 fylkene. Hvilket fylke er du fra? Er du fornøyd med scoren fylket du fikk? Er det en eller annen ting jeg ikke har tatt med i mattestykket rundt fylkene som du føler at jeg burde vite om? Skriv det ned i kommentarfeltet. Ikke vær alt for sint på meg, fordi jeg bryr meg ikke egentlig uansett, for dette er fasit, og det vet du like godt som meg. Så, lik videoen, abonner, og følg med videre. Følg med på Instagram hvis du vil ha nyheter om hva som skjer.
Jeg pleier å livestreame litt og sånne ting. Uansett, tusen takk for at du så på. Vi ses ved neste fylkessammenslåing, som jeg håper blir i stund til. Forhåpentligvis ses vi før den tid, men ja. Adjø, og takk for maten.